du gjøre? Kjenn litt, Janne. Jeg er lærere på skolebysen. Ja. Hanter. Ja, god dag. God dag, Sette. Ja, det var kjempeartig. Ja. Jeg hørte du skulle lage show. Å, Gud, trøste deg, Bjarte. Ja, det var, skal du være med. Ja, jeg vet ikke for lov til å synge loss og ting. Nei. Jeg kan ikke gå til det. Jeg har glemt av meg. Det er veldig glemt av meg. Ja, jeg har gjort så godt jeg kan, ja. Ja, jeg minste så godt. Du var på TV, minste så godt. Spilte musikk, sang og musikk. Sang og musikk, Jenning, det. Ja, ja, ja. Jeg hører godt. Det det TV og lyd. TV og lyd. TV og lydproduksjon. Ass, det Arnt Egil. Du, jammen, kommer deg ifra. Han var ikke noen skarpling på skole, altså. Jeg vil ikke si. Skolegangen, minste alt om skolen. Det var første. Ta litt. Minste skolegangen. Ja. Det var ikke det første klassen. Nei, var først. Det var aller første riktig. Så minste jeg ganske tydelig, for da kom andre klassen etterpå. Så ble det tredje og ferdig. Og så først kom femte klassen. Og så ble det sjette klassen etter ferdig med femte klassen. Og så gikk en sjøle. Og så gikk en i åttende klassen. Og etterpå, han var ferdig i åttende. Det minste så godt, for da gikk det nemlig niende. Og når det har gått niende, da gikk det hjem. Det minste så godt, da gikk det hjem. Og da ble det kaffe etterpå. Da kom det, og det var godt. Da var det kaffe, og så brødskiver.